3, 2, 1, välkommen Keiko. Hjertelig takk du, long time no see. Ja, det var alt for lenge siden. Ja, det en hel krig imellom, seriøst. Stadigvæk noe nytt. Stadigvæk noe nytt. Ja. Du har jo, kan si at du har vært veldig rammet hardt av, av den der influensa-greia som går rundt. Nei. Hvordan utvartet det seg? Jeg har ikke klart å få det enda. Nå nesten samtidig da, med å jobbe sammen med hele familien. Dra deg mikrofonen inn. To av arbeidsgivere, og stort sett matt og kjennsfolk har hatt det, og jeg greier ikke å få det andre. Så jeg, dette blir som alt annet, jeg får ut dette før det blir umoderne. Ja, og driten jo blitt at det blir jo ekstra arbeid på deg, for resten av gjengen ligger syke. Helt riktig. Mer lignende så at jeg får hjerteinfarkt på grunn av overarbeidelse, eller at jeg døvet av korona. Ja, for dette har jo bare, dette har gått dratt på, rett og slett. Altså, ja. Det døgn. Døgnskift på en Keiko. Ja, det har vært det nå. Nå har det vært 14 dager, 3 uker med veldig tunge dager. Ja. Søvn og bikka og... Ja, nei, nå er det bare dritten. Nå er det bare kjøtt. Ja. Nå føler jeg meg fullsjukt på en søndag uten å drøke mer enn ei pils i går. Det er for dårlig. Det er for dårlig. Ja. Jeg kunne liksom smalet i meg hele med whisky. Og det har sett likadan ut. Men blir det sånn når du kødder, for du jobber jo mye natta, og hvis du skal jobbe på dagen og sånn, da blir du jo ganske sjøvilt. Ja, det gjør det. Det har vært litt tungt i det siste. Nei, men det får noe bare gå. Får noe bare gå? Da får jeg sikkert korona ut i juni en gang, da ingen vet hva det er, og alle synes du er bare dum som får det. Du er dårlig på å henge på trenda. Ja, skikkelig. Ja. Hele veien. Sånn t-skjorte du har på deg i dag, egentlig. Nå er det Backstreet Girls. Backstreet Girls. De hadde for øvrig en konsert på Sjusjøen her i førjehelg. Såpass. Rørleggefirma i Brumdalen som hadde bedt om inn til konsert. Ok. Det var det første gang Backstreet Girls møtte en liga som drakk mer enn dem. Har du noen sånn inside stories selv? Nei, ikke foreløpig. Det dukker nok opp. Dukker nok opp? Ja. Du er åpen for info? Ja, det er, jeg kunne godt tenkt meg hørt litt mer om det. Hvis noen har noen live-opptak, så kan jeg ta gjerne imot deg. Jeg sender på. Jeg tror vi begynner liksom som en vanlig kaffesavtale alltid begynner. Ja, livet. Ja. Hvordan er livet? Slett ikke verst. Litt lite fritid, men det siste, men der får noe bare gå. Vi får drive på. Har du noe utover normalen dumme prosjekter på gang? Nei, ikke noe. Det er klart å få fjernet en masta fra garasjeplassen, omsider. Men det tok jo bare en halvannen måned før jeg fikk redigert. Også var ikke på år. Nei, ja, det, nei det, vi har jo domstående så da. Ja, for du er ikke så god på å fjerne ting. Nei, det er veldig lite generelt glad til det. Ja. Jeg er lite glad i programmer på TV som foregår med at var det Synnøve rydder opp eller noe sånt. Ja, grusomt. Ja, det er verst jeg ser. Det er en skam. Nå driver Ringsak kommune med det samme. Nå er det satt stykker som er anmeldt fra litt for mye biler på garen. Åh. Oh. Er det Anita som har vært ute da, eller? Nei, det er vel teknisk etat som tror at det er miljøforurensing. Å ha skatter stående rundt overalt? Ja, helt riktig. Mm-hmm. Jeg vil heller ha en hage full av biler, eller med mye blommer. Ja. Jeg synes det er penere, ja. Og mer praktisk. Men, har du vært anmeldt du da? Nei, jeg har klart meg unna. Klart deg unna? Ja, jeg har ikke hatt så mange. Jeg tror det skal opp på litt antall. Før det begynner å skje ting. Ja. Men jeg kjenner jo folk som har vært anmeldt. Men skal du henge dem ut da? Nei, ikke foreløpig. Ikke ettersom jeg avtaler kjøpe deler der. Da var det en som datt inn i hodet mitt. Ja, det er igjen. Det er flertall. Ja, flertall. Ja, det er det. Hva er det med da, samlegren? Nei, det er det at det henger alt fra gammelt norsk. At du kan få brukt for den vakre dag. Jeg har en kjeller og et loft og en garasj som bærer litt pregt av det. Ja, men kan vi bare feide under teppet liksom, at det er noe gammelt norsk, eller er det mentalsjukdom? Altså, har du noen traumer? Fikk du ikke bevare ting når du var liten? Altså? Nei, men jeg legger merke til at jeg registrerer det på en del galer, med gamle galer. Ja. Der det blir det noe å kaste. Nei. Kroket og spikere blir til kastet, de blir rette og lagt på glass, og aldri brukt, men de er der. Bokstavsass blir de lagt på glass også, til gamle Norge glass? Nei, men det hadde noe å si med at en gang i tiden var ting dyrt, ja. Og det, den som sparte, den hadde, og så videre og så men videre. Men da kan jeg kontre det med på en måte sånn dumme samlinger, altså mye av tingene du samler på da. Ja.
du putter jo en del av familiens penger inn I det, rett og slett. Så, ja. så du sparer jo ikke for at ting dyrt I hverdagen. Du bruker jo penger for å spare på ting du egentlig ikke trenger. Ja, helt riktig. Og det begynner å bli ganske interessant. For da har du dratt det et hakk utover det norske at vi hadde det trangt før. Ja, og så det for at jeg har lyst til å være litt jævlig mot unga. Ja. Ja, for den dagen som jeg parker I tøffla og sneiper den siste røyken, så dum som å bære dritten utatt. Ja. Litt skal de kjempe dumme. Ja, de skal få litt av det. Ja, dommersamlingen din, for der har du den, litt sånn utvidet, eller ikke? Eller blar? Jeg ligger på rundt 33 000 forskjellige tegneserier nå. 33 000? Ja, det 9,5 tonn med papir, fant ut. Så. Litt jævlig mange? Ja, det Har du dumme gjort sånn det? Nei, det Men da kommer neste spørsmål. 33 000 magasiner, ja. Blader, eller nå kan jeg jo råke til å tråkke feil I en samleverden hvis jeg bruker feil. Kall det hva du vil. Ja, og du såpass liberal, ja? Jeg veldig liberal. Ja, liberal samler. Har du lest alle? Nei, 90%. Ja. Jeg leser ikke barnetegneserier og dametegneserier. Så du har lest 27 000 serier? Ja, sånn ser jeg røftelig. 45 år, da. Har du regnet på det? Ja, det Mye av livet ditt har gått for å lese tegneserier. Ja, vi kunne brukt det til noe annet, kanskje. Jeg vet ikke. Utdannet meg til kirurg eller noe, for eksempel. For eksempel, ja. Ja, men, du har vært Donald. Jeg har vært Donald. En eller annen idiot må gjøre. Og, ja. Hva det som så fantastisk med Donald, egentlig? Nei, det Donald som hovedobjektet, men Donald der det som har vært mest. I norsk tegneseriesamling. Det cash du ute etter. De 30 stykker av som driver med at det Ja, det sikkert mange som driver sammen på Donald. Ja, det det nok. Men sånn I Norge så det nok ikke med 30 store samlere som helt idioter. Helt Donald Duck? Ja, og alt annet. Jeg samler på alle tegneserier da. Alle? Alle norske. Mm-hmm. Og et par, tre, fire utlandske. Hva The Holy Grail? For meg? Ja. Å lese eller å... Å ha? Når blir du liksom... Når du går pumpa, når du ser noe? Og du begynner å svindle en gammel tante som ikke vet hva har vært I? Ja, når du finner noen sånn pre-andre verdenskrig-tegneserier, da er du villig til å gå over lik? Ofte. Ofte? Nei, jeg kan ta med det etter jeg mye skal ha for dette, ja. Nei, ikke vært stort dette, liksom. Ja, så gitt, har du dopapir I sånn sylla, du? Ja, mye skal ha for hele kartongen med dette der, liksom. Det jo sånn. Hvordan, var det Donald på den tiden der også, eller? Nei, Donald kom ikke før I 48. 1948? Mm. Fortell historien. Donald Duck nummer 1 kom I julekvelden. Nei, kom like før jul, 1948. Da var det ett I måneden, så nummer to, der kom I januar 49. Det hadde startet med at mora mi, hun fikk nummer en I julegave. Og så kjøftet seg nummer to, for penger fikk I julegave. Og den gangen kostet det 50 øre. Det var ganske mye penger på den tiden. Ja, det var fryktelig mye. Hvis det Donald burde kostet 150 kroner I dag. For å matche, oi! I matcheprisen, røftet. Det interessant. De to bladene har vært I familien seie siden 48 da. Hvor har de vært da? Ja, forsiktig estimat på 30 000. Ja, sånn cirka. Du får jo strøkene som folk har betalt mye, mye, mye mer for. Så det vil si at hvis jeg kommer på kaffebesøk åt deg, så får jeg ikke sitte og blad I det bladet? Nei, de ligger innpakket, så det de. Du kan få se dem når de ligger I en perm, men det ikke til å drive og blad til, nei. Nei. Hva tror du du har sikkert Donald for alt for mye pengene da? Siste forsikringstakt var på 1,7, så da, vi der. Så jeg sitter her med en millionær? Nei, men da må du salge ett og ett, da. Du kommer til å bruke 100 år på det. Det ikke det millionærer gjør stort sett da? Ja, men jeg skal bare ha det. Skal bare ha det. Jeg liker å ha. Men Donald Duck, Imperie, Walt Disney. Mm. Der har du sikkert, sender du kaffekan her, stryk med borti her. Der har du sikkert noe, altså, fortell litt om Disney og hva var liksom. Ja, Disney har vel litt verdens beste sånn
Han var en forferdelig arbeidsgiver. Han var veldig lite glad I folk fra fremmede nasjoner. Var I likhet med Henry Ford heller ikke spesielt glad I jøder. Oi, så det, var rasist rett og slett? Ja, I dag så vil det kalle det det. På 30-tallet var det fryktelig mange som var sånn. Ja, ja. Og, de har jo vært mildere med året. Liksom de, det jo klager på Disney at de har vært rasistiske overfor for eksempel arabere helt fram til nyere tid. Ok. Aladdin for eksempel. Ja. Der har de måtte redigere vekk en del ting. At I Bagdad der ble de høgge huet og hender til folk og sånne ting. Og det, stemmer ikke det? Ikke, det mye mulig, men det ikke politisk korrekt å si det lenger. Ja, for det jo den nøkkelen I politisk... Altså, hvis du ser en ting, så kan du ikke si det. Nei. Du kan bli krenket helt folkeferd på grunn av det, vet du. Ja. Men Disney Imperium, altså for jeg har jo vokst opp med Walt Disney, og altså på julemorgen så var det jo grant, da NRK sendte jo, var det ikke en hel time eller to eller tre da? Ja? Jeg tror den går an da, stort sett basic and done. Men Imperium Disney hele, altså hva var det som så genialt med dette der? Det verdens snilleste verden da. De har jo liksom bestandig kommet seg unna med at for eksempel at det finnes ikke gifte folk I Disney-imperiet. Gjør det ikke? De har onkler og tanter. Ja. Det ingen mødre og fedre I Disney. Nei, det kanskje ikke. Jeg har ikke tenkt over. Nei, veldig lite. Da må du helt ned på dyr. Ikke de dyra som har vært personifisert som folk. Langbein jo en hund. Han har jo Pluto som hund. Ja. Og venn med Mickey Mus. Og jo ofte sett I lag med Clara Q. Her snakker vi. Ja. Det nivå. Ja, Men var det Walt Disney som skapet de første Donald Duck-tegningene, eller hadde folk som jobbet for seg? Da? Hadde folk som jobbet for seg. Litt usikker på akkurat opprinnelsen. For eksempel Mickey Mus, som den mest populære I USA, da. Og han mer populær enn Donald? Han mye mer populær enn Donald. Han dukket opp før Donald. Så, Donald liksom vært en sånn skandinavisk helt. Så han ikke så stor I statene? Ikke så stor som Mickey Mouse, nei. Nei. Donald liksom antihelten, så han passer jævlig fint inn I Norge. Han sint og krakkilsk, og, men likevel fryktelig snill. Liksom. Ja, ja. Sånn, innerst inne. Innerst inne. Det sånn antihelt. Norge glad I antihelter. Ja. I USA så det liksom onkel Skrue. Jo USA I et nøtteskal. Self-made millioner, milliardær, verdens rikeste mann. Det bygd opp fra IT nå. Det sånn USA liker. Ja, det helt perfekt. Så onkel Skrue populær der? Ja, han fryktelig populær. Ellers andre tegneserier som har betydd mye, for dette jo med, har jo vært med å skape en kultur. Ja. Altså, altså Disney har jo vært en veldig stor ting, men av andre tegneserier. Jeg lærte å lese når jeg var 4 år gammel på grunn av Donald. Vi hadde verdens mest tålmodige bestemor. Ja. Som satt og repeterte opp at det samme Donald ble til 100 uten at. Og da begynte jeg å se hvordan et ord så ut, og da visste jeg hva det betydde I neste blad. Ja. Så jeg lærte ikke bokstaver, jeg lærte hele ord. For det bestandig vært sånn veldig, sånn det var spesifisert I det første Donald, at det var en lærinne som oversatte det. Var det? Ja. Jeg kommer til navnet på akkurat nå, men det stod spesifisert bak på hvert eneste Donald-blad, at det var hun så alene som hadde oversatt det fra engelsk til norsk, sånn at det var korrekt. Yes. At det ikke var noe tull. Ja. For det slet mye andre tegneserier med at det var dårlig. Men Donald, de pakket på det I Norge at her er det skikkelig vare. Her det ordentlig der inne. Ja. God utdanning og greier. Ja, ja, fikse dette her. Sånn begynte det med den. Men jeg lærte å lese på den måten her. Men det gikk jo ganske fort over på slutt. Ja, midt på 80-tallet, vet du, så kom jo Python. Ja. Så vi jo I den der generasjonen der tisprompbærshumoren fortsatt gjeldende. Ja.
Der du kunne krenke hvem som helst for hva som helst uten at noen klaget. Ja. Jeg sliter litt med det I dag, altså. Men tror du de bladene kunne ikke vært gitt ut I dag? Nei, aldri I verden. Nei, det hadde ikke gått til det. Nei, men mange av de tegneserieskapere som var der, de 16, 17, 18 år gamle, og de veldig populære I dag. Ja. På grunn av at de for eksempel... Han som tegner Pondus for eksempel, ja. Det har vært en supersuksess I Norge. Han begynte som 16-åring I Python oh, ja. Og tegner romper. Veldig glad I romper. Ja. jeg fortsatt glad I den type humor. Ja. Men skal du ha den originale humoren så må du lese blader fra 80-tallet. Ja. For det for pyntet på I dag. I dag så kunne du ikke funnet på å gitt ut noe sånt. Da hadde du kunnet vært satt inn, ja. Antageligvis. Jeg glemmer, det bare en av dem jeg husker veldig godt, det var han Gjølle, tror jeg. Ja. Ja, så skulle han på demonstrasjon, så hadde han en sånn plakat, mm. sånn menstruasjon, menstruasjon. Ja, samme faen, bare ser blod. Ja, stemmer det. det var noe, du hadde jo helliteren og halvliteren der, som var eksponent for å kunne drekke mest mulig, absolutt bestandig. Ja, stemmer, stemmer. Det henger jo også sammen med musikken på den tiden. Hvis du skulle høre på noe humoristisk musikk, så hadde Herodes Falsk og Tom Mathisen. Ja. I dag så hadde den skøret seg brutalt. Ja, det var ikke godt. Vi født I gammel tid da. Det var lov, mener jeg. Ting som ikke lov I dag. Følelsene rundt billig, ja. Billig? Ja. Ja, det jo sånn laid-back soldathumor som akkurat lik så I 1950 som den I dag. Men det ikke litt sånn vanvittig når du, hvis, jeg vet jeg leste en del Billy når jeg var yngre, og da, de klarer å lage en ny historie som egentlig helt lik, men han annerledes. Ja, det litt sjukt. Variasjoner over det samme tema. Ja. Kan jeg fortelle et fun fact om Billy? Ja, takk. At før 1990 så hadde ingen I Billy navler. Hadde vi ikke det? Nei. Navler. For da I USA så kunne ikke tegneserier som ble sendt til aviser, de kunne ikke vise toalett, for eksempel. De kunne ikke vise navler, selvfølgelig ikke bryster, Nei. Eller kjønnsorganer. Det var totalt forbudt. Men redaktøren til Billy, han måtte sjekke serien før de gikk på trykk, hver eneste dag. Ja. Og Mort Walker, som tegnet Billy den gangen, han gjørs på å tegne navler på alle sommer. Og redaktøren skar ut dem med en liten skarp kniv I hver eneste episode. Og hadde dem I en fyrstekask ja. Som heter Beetle Bailey's Belly Button Box. Tenk på det. Og der hadde den flere tusen navler som hadde skar ut. Det som var litt spesielt var at han avtalt så kjede han seg, og så tegnet han en stripe med Billy som inneholdt kanskje seksuelt innhold eller noe I den stil. Mm. De ble ikke gitt ut I USA. Men I Norge de gitt ut alle sommer I egne bilag I Billy Blad. Og du har sikkert samling. Alle sommer. Alle sommer. Hver eneste en. Selvfølgelig. N90 Stumpere, det en slekting av Billy egentlig? Ja, det den norske laidback versjonen, ja. Ja. Ja men Billy har jo aldri deltatt I en krig. Nei. Han har aldri skrøt I noen. Nei. Selv om USA har vært involvert I kriger siden tidenes morgen. Ja, han var ikke Vietnam og Billy. Nei, ikke Korea. De var liksom på nippet til å bli utkommandert flere ture, men de kom aldri der. De roter rundt I sumpleierne, og det har de gjort siden 1950. Liksom. Så, yes. En annen ting jeg vet jeg tenkte på Donald sånn, før, var at når jeg yngre leste Donald, Så, det mange blader, ikke sant? Mm. Og så kan det gå noen år, og så fant jeg at noe, og så husker jeg at jeg har lest det før. Ja, for det det litt rart. De går I reprise jo, til da, glede for nye leser. Ja, men da kan jeg på en måte plukke opp et Donald-blad nesten nå I dag, mm. og så kjenner jeg den ene historien. Ja. Selv om det en annen... Altså, Det sånn som Donald, som har gitt ut så veldig mye, så blir det variasjoner over... Gamle tegner, ofte. Mm. Sånn liksom, du må noen nyskapende tegneserietall innimellom. Det grenser for hvor lenge en tegneserie kan gå, egentlig. Egentlig, ja. Før det blir... Så jeg liker mye litt bedre tegnet ting, da.
Men i tegneserieverdenen, altså, er det noen tegneserier som på en måte har utpekt seg på, på en måte de har hatt jeg kaller en samfunnsnyttig rolle eller påvirket samfunnet på et eller annet vis? Ja, Disney gjorde jo det. De hadde jo antityske kampanjer på, under krigen. Hadde det? Ja. Det er merkelig at i Italia ble alle amerikanske tegneserier forbudt under krigen, unntatt en, og det var Mickey Mouse, for det var favorittegneserien til Il Douche. Så den fikk lov til å gå, og der var det hele tiden sånne små hint om antifascisme, antinazisme og sånne ting. Det gikk gjennom, så det gren i Italia. Det, ja. For det hadde måttet ha sin daglige dose med Mickey Mouse, og den var fortsatt tillatt. Det var tillatt. Norge så var det de fleste tegneserier forbudt under krigen. Det var det under krigen? Ja, spesielt Stumperud. Så Stumperud var under krigen? 41. Da er den jo i sivil. Ok. Det var da de var det jo avmilitarisert Norge, ikke ja. Sant? Så det, det var, de var litt gitt ut, og så var det papirmangel, så det var jo ikke noe, gitt ut noen ting før 45-46 igjen. Sølvpilen da? Det er komplett. Det er en italiensk tegne. Det er verdens dårligste tegneserie. Ja. Men alle så jo på det, for det er månestrålet. Ja. Alle gutters drøm på hele 70-tallet. Ja. Det er en episode der jeg viser frem puppen sin. Er det? En. Eneste en. Den har gitt ut i egen sånn, samlemagasin senere. Er det? Jeg fant... For det var en som gikk gjennom sandturen. Yes. Sånn uten at noen la merke til det, så det har vært en sånn samleobjekt akkurat den. Har du komplett samling der også, eller? Jeg mangler to av tre av de aller første, ja. Som jeg kunne godt tenkt meg å få tak til at de litt bærer stand, for de er litt lurvete. Når er det de begynte å produsere, altså? 71. 71. Mm. Jeg fant faktisk at en sånn perm, sølvpillen perm, med blader her, som stod i bokhylla mi, så jeg drev og tenkte jeg skulle prøve å lese gjennom den. Jeg bare så bare fort på tekstet. Jeg tror det er ganske simple historier. Ja, det er en god del gode bi-historier der. Ok. Samme som for eksempel Fantomet var, begynte å bli Fantom, ja. Begynte å bli kjedelig, men det er veldig mye gode serier utenom som var med som ekstra der. Ja. Nå er vi nede på nerdekunnskap her, på høyt nivå. Jo. Men så du tenker at Disney er en av de tegneseriene som virkelig har betydd mest for verden opp igjennom? Ja, det tror jeg. Ja. Både på grunn av at det er en av de første som klarte å lage et stort imperium ut av det der. Før så var tegneserier var for idioter, egentlig. Folk som ikke kunne da så ordentlig, som heller så på bildene og sånne ting. Det ble liksom ikke en ny giv før ut på 50-tallet, da Superhalta kom. Ja. Det er stort. I USA så er det fryktelig stort. Superhelter? Ja. Ja. Aldri vært noe sånn veldig glad til det selv. Men det ligger jo inne i samlingen, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er der de høyeste priser er i USA. Er det? Ja, første Superman-blad, Action Comics. Ja. Det gikk et for 3,5 millioner her om for halvår siden, så gikk edderkoppen nummer 1, gikk for omtrent det samme, tror jeg. Da begynner vi å prate penger. Jeg skjønner ikke hvordan noe sånt kan bli til kapital. Nei, det er første frimerket som kommer. Det er en papirbeta på 2x2 centimeter. Det er fortsatt noen som betaler millioner for det. Ja. Dette er rart. Det er for at du har noe ingen andre har. Du er unik. Ikke for at du er unik, men for at du har et eller annet dritlikende som er unik. Så er det liksom... Ja, å få kjøpe for eksempel når det er oljesjeik i Saudi-Arabia, å få kjøpe en produsert en Bugatti, et eller annet som er kun en av. Hvorfor kjøper du den? Du får jo aldri brukt den. Nei, hva er vitsen? Nei, du tør jo ikke bruke den, for den koster 30 millioner eller noe, og du er bare en. Du har den. Den er din. Og de noen av 30.000 bladene er dine? Ja, de er mine. Har du liksom sånn ordentlig med sånn her oppbevaringsskap og egen safe på det mest verdifulle? Og... Alt står i hyller, sånn stående side by side. Har du kontroll på temperatur og fuktighet i rommet? Nei, det er sånn passe. Det skal ikke være noe lys der. Det skal ikke være lys, nei. Nei, lys. Det dreper farge, vet du. Ja. Så det skal du ta.
Det går helst ikke å ha kjæring og unger og katter og sånn, det har jeg heller ikke. Det har du heller ikke nedi nei, der? Nei. Du har et eget sånn... Jeg har to rom i kjelleren som helt fulle nå, ja. Bortimot. Det plass til litt tall da. Noe tall. Hva er du der på jakt etter nå? Nei, det er bare eksemplar av det jeg har, og eventuelt det jeg ikke har. For det, skal du opp på komplett Norge, så er det på 60-65 000. Et eller annet sånt. Ja, og der bruker du penger på hvis du får tak i det? Ja. Ja. Selvfølgelig. Er det sånn at dere bytter dere mellom og sånt, eller er det? Nei, jeg kjøper heller i stort mye. Ja. Når andre samler GSL, det ligger ute på nett en eller annen plass. Så. Husker før, til å si jeg sykehus på Hamar, så hadde du brukt boka? Mm. Der var sikkert du fast innetar? Der var jeg fast innetar. Der var jeg nesten hver eneste lørdag. Følte meg om det kom inn noen skatter? Ja, og så avtalt så kom det inn hele pappasker av det som noen hadde levert der og sånne ting. Da liksom spørte jeg sånn forsiktig, mye skal du ha for hele? Mm. Ja, betal 100 lapp eller 200 kroner, så ta med det hele driten. Liksom. Der kunne du finne skatter nede av det. Ja. Mye dritt, men ratt 3, 4, 5 som var... Jævlig bra. Det husker faktisk jeg fra litt med bruktboka, for vi var innom der, for det kostet jo å tegne seg, det kostet en del som vi kjøpte. Ja, ja. Og da kunne du også kjøpe sånne permer med liksom et helt år, ja. Eller sesong, eller hva det var da. Mm. Ja, det var jo sånn det begynte. Med å kjøpe litt og litt, og mer og mer. Og så har du vært kjent med noen da, som driver litt i bransjen med dette her, og da dette er fryktelig mye av da. Det er sånn, så du må vurdere når kjæringen er borte før du bærer det inn. Før, så det blir bråk. Før det er sånn at jeg ikke ser hvor mye det er. Ja. Ja. Sånn er det. Og da sitter du og koser deg og blar gjennom og ser om det er noe? Det er, sorteringen er jo det moro. Ok. Og så kanskje finner jeg et eller annet som er veldig spesielt iblant 1000 andre blar, som egentlig er mest passekjørt på dynga. Ja. Og det gjør du jo av da. Du dumper jo noen pappasker av alt som er bare ikke noe drit. Liksom. Mm. Hvor viktig er det på en måte at det er en fin kondisjon, eller altså at de ser bra ut? Jo, det er jo bære, jo. Ja, ja. Jo bære, jo bære. Så. Ja, det er jo sånn det er. Det er liksom, du kan jo få kjøpt en T-Ford som ligger i en høy med pappasker som halvparten har rustet vekk. Det er sikkert ikke så dyrt. Nei. Du kan kjøpe en som er ferdig restaurert. Ja. Det blir akkurat det samme. Oh. Så The Holy Grail i Norge er... Knoll og Tott 1911. Knoll og Tott 1911? Det var det første. Ja. Egentlig registrert som det første ordentlig norske tegneserieblad. Men det er litt diskusjon til meg, for det finnes ting som er eldre som kan regnes som tegneserier. Ok. Men det er gitt ut som et tegneserieblad, Knoll og Tott 1911. Hvis jeg liksom hadde sklidt en sånn bort på bordet her nå, innplakket i plastikk, helt strøken. Jeg har kappet av de nævene for å få det. Ja. Hvilken verdi har det? Jeg ville ikke at du skulle puste på det. Hvilken verdi tror du det har? Nei, jeg har sett dem. Det er folk som byr 60-70 opp til 100 000 kroner for det. Det finnes bare to more or less kjente, men det finnes nok en 5-6 andre. Mange blad ble det produsert? Totalt. Nei, det har vært nok veldig lite, for da tror jeg det har vært solgt bare i Oslo-området, ja. Der folk hadde penger. Og noen få, dette var litt direkte oversatt fra dansk, for det kom vel året før. Og det er litt dårlig oversatt, da, ettersom jeg har forstått. Men det finnes et par sulike som jeg vet har det, og de sitter jo på det. Det er gamle gubber da, som har hatt det i mange år. Så det kan være at på et loft i Oslo nå, så ligger det et sånt knall og tått blad og bare skriker Keiko? Ofte så har de som har funnet dem, ofte funnet dem på hytter. På hytter? Så, der ja. Ligger det en ask med blad som har ligget der, så jeg, de har tatt med seg noen blad, så unga skal ha noen blad til om kvelden. Unga synes jo at det var dritstørselig, for de drev med andre ting, så de ble liggende på noe. Det var den tiden de drev ut og lekte, da? Ja, faktisk. Ja, før iPaden? Sånn som vi gjorde. Det er kjente indianerkriga vi hadde nede i skaven med Arsersletta, for eksempel. Hadde vi prøvd det i dag, så hadde vi satt inn alle mann. Ja, for det var skarpe skudd. Ja, vi brukte luftbørse. Ja. Og så var det ikke lov til å sikte over navlen. Ja. For du skulle helst skyte i lår. Ja. For da hudde jo folk. Ja. Da var du treffet, da var du dev. Da var du dev. Ja. Da var du tapt. Skal vi prøve den i dag?
sende meg hver sin unge når luftgevær ute, skal jeg nok leke cowboy og indianere litt. Ja. Det er det vi drev med, vet du, var ja, kokos. Nå er det ikke lov til å si indianer lenger, altså. Er det ikke? Nei, det, du skal ikke klade ut sånn. Siv Jensen prøvde jo da på kostymeball. Hun ble brettet ut av flere sider i avisa, for det var rasistisk å klasse ut som indianer. Ja, du rynker brynet ja. Akkurat like mye som jeg gjør, for jeg ser ikke den igjen. Nei. Nei, for jeg tror ikke det var når vi drev og lekte cowboy og indianer, så var det ikke noe sånn rasisme inn i bildet. Nei, det var jo ikke det, for vi hadde, vi, liksom, vi er jo i teorien nordmenn. Vi burde være cowboy, ja, men det var jo indianere vi holdt med. Ja. Det var mye tøffere med pil og bue, og det var med, helt til en viss alder, da synes jeg det var mye artigere med revolver og pil og bue. Men. Jeg husker på den luftkvekkriga, det var gøy helt til jeg fikk en sånn Elgamo 1200, da med... Jeg tror hvis du hadde vanlig bly, så hadde du 12 skudd i magasinet, sånn som pumpagle, og sånn CO2-parsotron. Og hvis du bruker rundkuler, så tror jeg jeg fikk 14 eller 15. Men da gikk de inn i folk. Ja. Så da var det ikke noe morsomt mer. Nei, det var det. Vi hadde aldri så gammelt dårlig utstyr, så det bare svei noe jævlig. Dere strammet fjøret av deko, sikkert. Ja, da, og da, når du fikk en sånn lår, så klarte du ikke å la være å skrike. Nei, nei. Du la merke til at du var trøffig. Ja. Du prøvde jo så godt du kunne, og så lat som du ikke var trøffig. Ja. Da, men der når du lå der i belget og grein, så gikk det til helvete. Da ble det liksom skade, så da ble det ofte bønnig fast da, til et tre. Da måtte du stå der da, stønn til det var, krigen var over. Ja. Det var mye kjæremor på den tiden der. Ganske brutalt. Det er ikke noe rart å drive med krig rundt omkring i verden. Jeg husker noen på Hamar, vi var mye med før, da var jeg veldig liten. Også. I hvert fall en av dem ble tatt i krig, så han ble knøtt fast til et skilt, sånn gang- og sykkelstiskilt eller et eller annet langs med siden. Men så fant han ut at det var kjett, så han skulle rømme. Mm. Så han fikk liksom dratt, for det var litt løst, så han fikk dratt opp dette skiltet. Men han har jo også fått snurret rundt bena, så der fløg tennene faktisk. Han stupte rett i asfalten. Ja, det er mye bra historie fra det der. Jeg vet at den ligaen som bodde rundt der, Skøvers, der i Brumdalen nå, de hadde noe brutale indianerkriger. Ok. Og der var det jo en som ble knøtefast ute i skøven, og han glemte dem jo av. Ja. Så foreldre måtte begynne å lete etter når kveldsmaten var, for han kom ut at det begynte å bli mørkt. Og da sto det en og belget grein da, midt ut i skaven der, som var knøttet fast med et hoppetau som rundt bein og armer og hers, som og hers, var helt sikkert ikke skulle stikke av da. Ja. Ja, han var jo livredd, og det begynte å bli mørkt og greier. Grevlingt kjennelse. Ja, det var jo uttrykt i småskaven rundt omkring før. Det kunne jo rart være ulv og bjønn og det som verre var. Ja, ja. I hvert fall piggsvin og grevling, ja. Det, ja. Det var noen som drev virkelig og gikk av skaftet. Jeg hørte en annen historie også. Det er den generasjonen som er litt eldre enn jeg er. De hadde knøtet fast igjen på jernbanelinja borti, sånn som du ser i gamle cowboyfilmer, der en blir knøtet fast på jernbanelinja, for da toget kanskje stopper. Toget i dag gjør ikke det. Og der satte de seg for å koke kaffe da, og passe på fangen, og så hører de det kommer tog. Og da er det frem da, med noen gamle skjemme kniver for å få skøreløs at stakkaren som ligger knøtig på jernbanelinja. Og det var så vidt om rakk. Ja. Det var sånn disclosed til en arm eller et bein mindre liksom. Det var noen tøffe takk. Pleide du å legge mynter på jernbanelinja du? Alle har vel gjort det. Ja, men det tror jeg ikke unge har drivet med nå. Nei, jeg får da ikke håpe det. Og så hadde du sett det i sånn blad, så du skulle høre, la øret på skinnet, for å høre om toget kom. Ja, og det gjør du. Ja, det gjør du. Ja, du hører det mange kilometer unna. Ja. Så det var et sånt triks. Det var noe vi så i tegnesvideoer. Ja. Vi lærte mye fra tegneseriene, mye nyttige ting. Ja, det var mye bra der, gitt. Det er i forhold til barna og sikkerhet. Og så vi skulle på Strandbakken, så gikk vi over ved Oslaberget og så ned. Og så tok snarvegen over fjellet da, ved Nansen Sæter og nedover der. Og da var det fast å stoppe der og legge på en 50-åring eller 10-åring eller et eller annet. Og så satt vi innåt jernbanen og ventet på toget passerte. Og så gikk vi over etterpå. Ja, ja.
Og der var det sånn, jeg husker det var sånn, det var ikke, ja, det var ikke, ikke piggtråd, det var nettinghjerde, ja, sånn, sånn, litt sånn tjukke veier. Ja. Ja. Mm. Så jeg skrevet over da. Og det var helt normalt dvete seg altså, lokfører og var irritert på sånne ungene når jeg hang rundt jernbanen. Ja, men det, jeg tror vi hadde en litt bære sånn greie med da vi visste da at det kom tog. Ja. Så vi sto jo ute på linja til at toget kom, liksom. Nei, vi, men at vi drev kanskje litt lovlig nærme, det gjorde vi jo ja. Hele tiden. Og dette var jo sånn, jeg har jo hørt historier fra mor mi, hun er jo, mutteren er jo 87. Ja. Når hun var ungene jente, så var mjølkekjøreren i Valdre, ja. Han var klin alkoholiker, ja. Så han var dritings ut på dagen, hver dag. Ja. Og da hadde unga beskjed om å komme seg tur vegen når de hørte mjølkebilen kom. For de visste den var full? Ja, ja. Men det ble aldri gjort noe med at han var full, men han gjorde jo jobben sin. Ja, ja. Så det er bare å holde, ta hensyn. Ja, liksom der fikk unga beskjed om å holde det unna vegen når han kommer. For ja. Han kan komme på begge sider av vegen og ratt midt i vegen og det som verre er. Men alle visste jo det. Sånn barneoppdraget så hadde vi ikke gått an å dreve med i dag, for i dag så har bilfører beskjed om vi skal passe oss for unga. Ja. Den gangen så var det at unga fikk beskjed, pass deg for dette er farlig. Ja. Og det, den hadde jo tallet med igjen når jeg var liten. Du, ja. Må ikke, du må sjekke godt før det går over i toglinje, for eksempel. Mm-hmm. Vi brukte jo den snarvegen vi også, ja. Vi skulle ned i båsenden og sånn og bade ja. Og sånne ting. Og da fikk ikke lov til å dra ned badet hvis det var med en som kunne svømme. Det er hjertet jo jævlig. En. Ofte, en tiåring skal svømme, liksom. Ja, det var ofte Nådd Magnar og Lek, som var den som var barnevakta. Det var jo jævlig lukrativt, liksom. Det var merkelig at det ikke strøk med alle mannen der i dag. Det har vært litt... Jeg kommer far min fortalte hvordan han lærte å svømme. Han var yngst av 9 søsken. Ja. Brødre hans var dritlet av passet på han av verslig jævlen der. Ja. Og de hadde en liten dam der de bodde, ja. Som alle badet i. Ja. Og der hadde de en eldgammel liten robot, sprøken holk sikkert, som de hadde noen årer som de fikk komme seg midt ut og drev og stupte fra den der. Det de gjorde for å lære farmen å svømme var at de rodde midt ut på dammen. Sikkert ikke store dammen, men i, ja, ja. Liksom når du er 4-5 år gammel, så var den dammen sikkert jævlig diger. Mest sannsynlig. Og da bare hevde rommet over bord, og så rodde rommet vekk fra den sånn at de måtte lære seg å komme i land. Og med gjort den 4-5 ganger, da kunne de svømme. Ferdig. Da trengte de ikke å passe på den så jævlig mye mer. Så det var litt hardere kår å lære svømming. Husker du når vi drev bada i dammen, sånn, og alle sa froskunga? Ja. Sånn froskeegg? Vi fikk jo kjeft, der fikk vi kjeft for da, det var så mye skummelt, altså dammen der. Ja. Og det som er en av de gamle dammene, den har jo vært pyntet opp og laget til en veldig flott ja. Dam på en eiendom. Ja. Men der husker jeg at du drev og badet alltid. Der badet vi mye. Men den dag i dag så er det blodigler der. Det er det, ja. Ja, for jeg har vært med å renske den dammen av og til for dritt å dra. Ja. Og hvis du vasser rundt der da, i hver underbuksa som jeg pleide å gjøre om sommeren når jeg drev med at der, ja. Så har du et par tre blodigler på beina, så jeg skjønner jo da at foreldrene var litt skeptiske til at vi drev og badet i Anna og gjør meg der da. Så nå, 30 år etterpå, så driver du fortsatt ute der? Jeg har ikke vært voksen enda, ja. Men er det fortsatt like mye froskeegg som var før? Ja, det er litt mindre. For det er sånne grønne sånne egg som lag langs på kanten, ikke sant? Ja, for det, nå er det renske opp så mye der. Men det der er sånne salamandre. Oh, ja. Så de er jo frede selvfølgelig, så ja. Nå har jo det vært... Du må ikke finne på å si det til noen at det er de der, for da får du ikke lov til å gjøre noen ting der lenger. Nei, nei, nei. Men det er dumt, Tris. Stadigvæk er det en haug med salamandre der. Døft. Ja. Nei, jeg driver fortsatt å bade i den dagen. Du har ikke gitt deg enda. Nei, nei. Hockeyhår og alt ja, er på plass. Ja, helt riktig. Ser ikke bra ut. Og så var det jo for så vidt, vi skulle ned i Elbakka og så om hvor fort kunne sykle. Ja. Og med spark, rattkjelker. Og da var det jo klart det var ikke samme trafikk som det er nå i dag, men jeg vet det var jo noen close calls. Det var veldig mange close calls. Men det var før refleksens tid. Ja, vi hadde blant annet kombisykler som det var en som sto på bak på bagasjebærer. Ja. Da får du litt gøllet balansepunkt i denne nederste svingen, ja. Nest nederste svingen. Ja. Der måtte du legge det bra inn, og der, da er du skikkelig ute å kjøre hvis du kjenner noen, for å si det mildt. Men det var bare, altså, ja, det har forandret så mye, men jeg husker ikke fort jeg syklet, men jeg hadde en sånn DBS Offroad 500, mm. Jeg tror det var 5 eller 6 gear, mm. Det var
fryktelig høydepunkt når jeg fikk den sykkelen, jeg fikk den til bursdag, husker jeg. Og da ville jeg vite hvor fort jeg klarte å sykle. Mm. Så jeg mener i et svagt øyeblikk at moderen kjørte bak meg med bil, målte hastigheten jeg var der, uten egentlig å tenke noe mer over det, om det var 70 eller 80 jeg fikk ned der, altså, for det er ganske bra hastighet du får ned der hvis du tråkket på. Ja. Låg helt frem på, vet du, aerodynamisk, og hun låg bak da, med rekorden og målte farta. Ja, og livredd. Nei, jeg tror ikke tenkte på det. Nei, hun tenkte jeg på. Ja. Ja, nei, jeg tror ikke hun tenkte på det. Jeg tror ikke de tenkte sånn før. Nei, jeg vet da, det var mye friere før. Ja. Jeg hadde veldig flaks, for jeg hadde tre eldre brødre, så jeg klarte aldri å toppe da de hadde klart å produsere i løpet av året likevel. Så eldstebrøren min dro på sjøen utenlandsfart når han var 16. Ja. Begge de to andre brødre mine flyttet til Oslo når han var henholdsvis 16 og 17. Ja. Jeg ble tatt opp i Valdre, da. Så der var den snille gutten som... Sitte her med Donald-samlingen, du? Ja, ja, selvfølgelig. Alle mine brødre flyttet, så jeg endte opp med alle samlinger de hadde. Så det var starten, liksom? Ja, det... Hva annet har du samlet på? Hva er det ikke samlet på? Det er litt ettersom hva jeg får takt i. Ok. Nei, det er bøker, film, plater, musikk... Jeg har talt med viskleirsamlinger fra jeg var liten. Jeg har 6-7 flottasker med frimerker. Jeg har... det er det jeg får tak til plutselig, så dukker opp et eller annet idiotisk noe som jeg kjøper. Det må være noe spesielt med samlingene, for sånn som... Jeg kan, det liksom ting jeg har hatt sikkert fra jeg var liten. Jeg tar ikke vare på noen ting. Ting er bare borte over alle vinner, blir borte i en flyttelass. Jeg har aldri hatt det samlegene. Ja, det jeg har bestandig hatt antageligvis. Jeg har talt meg første bamsen jeg egde i hele mitt liv. Den kjøfte brødre hatt meg når jeg lå på sykehuset da jeg ble født. Den er fortsatt i hylle. Tenk på det. Den har overlevd. Det er et eller annet sånn nevrotisk rundt. Ja, det er helt galskap. Ser du selv. Lever du liksom i fortiden? Ja. Jeg kunne godt tenkt meg gjort det. Ja. Jeg er født liksom sikkert 30 år for sent. Jeg kunne vært født sånn rett etter krigen. Det hadde vært helt perfekt. Da, var det så fint da? Nei, for det var mye lettere å få tak til ting. Da kunne du samle på... De som virkelig samlet begynte jo da. Ok. Noen som har de store... Ekte samler liksom? Noen som har de store samlingene da, begynte da. For det har ingenting vært noe. Det begynte å bli mer og mer... Samfunnet ble bare bare. Ja. Flere og flere kjøtt seg nyere og nyere ting. Ja. Så var det noen gærninger da, som tok vare på alt det gamle drittet som lå gatt rundt omkring. Hvis du hadde levd på slutten av 60-tallet, du kunne kjøpt deg 5000 biler og plassert dem en eller annen stand. Så kunne du vært multimillionær i dag med å kvitte deg. Ja, men du klarer ikke å kvitte deg med noe, eller hva? Nei, altså, vi, noen av oss gjør jo ikke det. Vi liker det i hvert fall. Nei. Helst ikke. Det er dom som sitter på den store samlingen. Da. Det er rart. Er, men garasjer, lager, du må jo dette ta i plass. Ja, jeg burde hatt en love. Burde hatt en love? Mm. Eller kanskje det du ikke bør ha? Det er en annen måte å si det på. Ja, jeg kan si det sånn. Da hadde jeg aldri kvitt meg med noe. Nei. Og dret i påsa, liksom. Ja, det hadde vært to mål med skrot i 4 etasjer. Men definerer du din personlige lykke utifra samlingen din? Er det en barometer på å oppnå lykke i livet? For meg så dreier det seg nok mye om det. Ja. Pluss liksom ting du har sett og opplevd og at du vet. Ja. Det er mer sånn litt historie rundt og sånne ting. Det er sånn som det er når folk begynner å diskutere idiotiske ting fra gamle dager. Du husker den gangen mjølkekartongen hadde store blommer? Ja, jeg har et par sånne stående. Du har ikke det? Jo. Du samler på mjølkekartongen? Ja, altså hvis det finnes sånne ting. For eksempel colaflasker, alle versjoner de har gitt ut gjennom årene, for eksempel. Må jeg ha minst en av hver. Ja. En stund så var cola halvliter på glass. Det så ut som en granat, for eksempel. Ja. Selvfølgelig må du ha en sånn, den. Ja. Da fant jeg på en love i en eller annen plass. Der sto det at det er sånn. Da var det helt på gråten, da, eller? Dette er sånn, du bare tar... Det var korka med og alt, eller? Ja, just. Så du må ikke brekke, husker du kunne brekke av sånne låsegreiene? Du må ikke gjort det helt? Jo, den var brekt av, så den var drøkket. Det var at den sånn skatt nedi der, og sånn.
Mest interessante, jeg fant halvliter med cola. Jeg kjøpte en bil som måtte parkert fra midt på 80-tallet en gang. Mm. Siste gangen den ble brukt, så ble den brukt som fast bil. Ja. Så lå jeg at drøssevis med ølflasker over hele, og imellom saten stod sjafferdrammen at der stod en halvliter flask med cola, halvliter cola. Så tok jeg opp denne flasken, den har stiget siden midt på 80-tallet, og så skrudde opp korka, så hørte du, psh! Stikk den, da vet jeg at det ordentlig vare. Ja. Og da, for folk som fornuftig i huvudet, så hva en sjofferdram egentlig? Det Coca-Cola da, du har. Mm. Den som ikke har blandet ut med hembrent. Ok. Og det var et problem i gamle dager, for det sto bestandig 3-4 flasker mellom håndbrekket og saten til en bil. Ja. Tre av dem var det en eller annen idiot som drev og drakk brennvint da. Ja. Og så hadde du kokaen som sjofferen hadde. Da var det om å gjøre, ikke ta feil flaske ut på kallen, liksom, for ja, da fikk du en sjaffer som fikk litt hjerteinfarkt og måtte harke hos deg i stedet og stoppe ratt. Faen, det var hjemmebrent på den tiden. Ja. Den tiden var det hjemmebrent. Ja. Var det tradisjonelt? Var det på at polspriset var for høye? Det var det at det var pinglebrennvin og drekke polbrennvin. Ja. Du skulle ikke gjøre det. Var det litt såpet? Ja, yes, det... Det var ikke skikkelig mann hvis du hadde rakk hembrent den gangen. Selv om du var 16 år gammel og hadde prøvehopperbart fra Bischofshofen, så var det fortsatt at du måtte drekke ordentlig brennvin. Hembrenten er borte fra på en måte kulturen? Nesten 100%. Ja. Vi har hatt noen få striboker som påstår at det fortsatt er verdens beste brennvin. Ja. Kine 1 som laget... Ørlite grann, ja. Sånn for nostalgien sin skyld, sånn, for at den må ha en kaffeknikk den gang i skuddåret, liksom. Det angrer bestandig hver gang den har gjort det, for da er den dårlig 3 dager etterpå. Men, ja, det er ganske røffe greier. Det er ordentlig vare. Mm. Husker dere stjal rumpesprit av legen i bygda? Ja. Fan, den var det dårlig, da. Ja, i hvert fall den som dentorerte. Den, ja, B-spritten. Ja, herre jemin. Men den gikk jo, de svarte kjørte gjennom kølefilter, men B-spriten den satt seg altså. Ja, det var jo... Det var et eller annet stoff de hadde til som fordampet akkurat likt med alkohol. Og det var aldri kvitt det, nei? Nei, ikke helt. Nei, selv om de kjørte kølefilter? Nei, men det du kunne bli kvitt med gjennom kølefilter var da at du ble litt fryktelig tynn i magen til å ha det til deg. Det var litt problem med hvis du drakk en originalt. Ja. For den hadde et sånn mildt lakserende middel i tillegg. Mener jeg kan huske at du kastet opp litt av det? Ja, du kunne skje begge veier. Mm. Litt umotivert, sånn at det hentet seg at du måtte bytte underbukser morgenen etterpå. Men jeg ser jo folk fortsatt i dag som sliter tungt med dette der. Jeg så noen videoer her. Noen som drakk en sånn der håndspritdispenser. Åh. Oh. Og hvis du drar den, så er du ikke helt bra i magen etterpå da. Nei, nei. Men dette var mer normalt før. Og husker nå i forsvaret også, så kjørte vi rødspritten gjennom filtret på gassmaska. Mm. Det vet jeg, så har jeg egen erfaring at det ble et par fester da, var på grensa opp mot Russland faktisk, ja. Alle ting. Det er en grunn til at de har bygd pol i nesten hver eneste lille avhøl som finnes i et land der. Det er samfunnsnyttig å gi folk litt normalt brennvin, for å si det sånn. Jeg mener jeg hørte i historien at det var på en av befalene eller et eller annet som, det skjedde ikke meg, men at de hadde mistanke om dette her. Mm. Så da tok de inn i brakka, og så fyrte av CS-tabletter, og så skulle gutta ha på seg maska. Mm. Og da så det åken som hadde brukt filtret sitt. Ja. Da var det vel om å gjøre å stærle filtret til en eller annen. Stakkare, ja. For du hadde rødspritt, for du hadde de, husker paraffin primusa, boppa trøkk på, og så hadde du rødspritt i en sånn ring, ja. Så måtte du få opp en temperatur. Jeg vet, jeg hadde en gang, så jeg kjøpte i Polen, mett i år siden. Og det var bensindreven primus. Oi. Men det var ganske sånn interessant, for hvis jeg ikke passet på trekken der, så var den tanken, det brant godt i perioder. Mm. Så den husker jeg var liksom litt sånn skeptisk, men så er gode gamle primuser, jeg vet ikke om du får kjøpt dem ennå, ja. Med en sånn tank til pumpe trøkk på. Jeg har ikke sett en sånn på mange år, tror jeg. Så du har ikke det samlinga? Nei, det står noe sånn gammelt noe messinggreier ute i garasjen en eller annen plass, men det trist. Er ikke noe jeg tør å begynne å bruke til noe i hvert fall.
Så gamle Primusen var bra da. Jeg husker jeg gikk jo i speideren, patrullen elg. Og da brukte vi Primus. Det var det jeg tenkte på sånn her folk med, for da hadde jo de voksne eller store speidere. Det kunne de være 15-16 år kanskje. Rovere var det de kaltes. Og da ble de sendt ut sammen med oss unga. Og da dro vi på sånne snøhuleturer og sånn. Men det har jeg tenkt på sånne etterkant, liksom, sikkerheten rundt det da. Det tror jeg ikke hadde flyttet nå i dag. At det ikke var med noen voksne. For de kjørte oss bare opp i fjellet, og så skulle vi på det køyer. Så slapp de ta oss der det på en måte var stoppet med brøyta vei, og så tok vi opp på ski, og så gikk vi av gårde. Mm. Ofte var det på kveld her, etterhånd, så var det bare fint at den køya. Mm. Og så var det Norgesmesterskap i å få rødglødende om. Fyre hardt som bare det. Bruke mest mulig bensin å tenne opp med. Og lage betasuppe. Ja. Men det er ikke så mange år siden at der sikkerhetshysteriet slo helt inn. Jeg talet med en her om dagen, og han er ikke eldre enn 40, og han gikk på noen landbruksskole en eller annen plass. Ja. Og der drev han med høgging. Ja. Og der hadde liksom læreren sagt, ja, nå er det lunsj, nå satt jeg også grillen og pølser og sånn, og så hadde de satt seg ned rundt der, og mens de sitter der, da kommer det en gran deisnes og lander akkurat midt i kaffebålet deres da. Ja. For da var det en som hadde fått høre at det var lunsj, så han bare tok saga og så la den med siden ta, for da var den ferdig. Ja. Den regnvann der tre sto. Det var ett vindpust, så kom hele den der. Buska? Ja, det var heldigvis bare toppen da. Ja, ja. Men ja, ja. Meter to akkurat over der de satt. Det ble piska litt. Så det er ikke så mange år, altså det var litt mer... Cowboy. Lurvet under utdanning, taler med. Der, det var jo disse her skoleturene vi hadde så små. Da. Faen med, jeg tror det var en måte å bli kvitt de jævligste unga på, ja. Sånn more or less. Ja, det var jo alltid en eller annen gangster som prøvde seg på litt alternativ skolegang, kan du si. Ja. Du balanserer på noen gjerder og slik. Han fikk jo bare kjeft. Og så får du gå til enden og komme deg ned, liksom. Du drev en eller annen tulling og balanserte på en mur nede på Akershus, eller noe sånt, 15 meter over bakken, det er stand igjen. Jeg husker vi var på en eller annen sånn leirskole, eller hva, et eller annet, og da hadde vi fått tak på noen sigaretter, eller et eller annet. Mm. Om noen sigarello, eller... Mm. Og da, i hvert fall på natta, så satt du på bensinpumpa og røkket der. Kjempeide, liksom. Ja. Det er liksom midt inne i den der fjord der det ikke bor noen, så hva finner du en bensin der? Nei, selvfølgelig. Sånn. Kjempetopp. Nei, men det samlingspunktet i Brumdalen i gamle dager, det var jo paraply under dårlig vær, så var det under paraplyene mellom pumpen på mobil. Ja. Det var ikke noe røykeforbud akkurat der, altså, vidt det kommer. Nei. Jeg vet ikke hvor mange tusen liter med bensin det lå under bakken, under bena dine der. Det gikk jo bra. Ja, det tok jeg aldri fyr. Nei. Det var jo ingen som sneipet det inne i pumpen, kan du si. Nei. Jeg prøvde å gjøre, stå mellom pumpene på SO nå, så tar du en røyk for eksempel, så ser du hvordan... Ja, da er det krig med en gang. Ja, da tar det av. Vi lagde jern før du... Mopedtida, hvordan var den på deg? Ja? Hva mopeder var det du hadde? Nei, jeg hadde ikke egentlig så mye mopeder, for jeg hadde eldre kompiser. Ja. Så det var, de hadde allerede bil. Så det har vært liksom til at jeg kjøpte bil fryktelig tidlig. Mm. Jeg hadde jo ikke førekort, men jeg måtte jo andre til å kjøre inn og sånn. Så. Hvilken bil var det? Selvfølgelig en gammel 140 der, vet du. Oh, nydelig. Jeg egde jo gamle Ladaen av Fjellking i stedet nå. Den, og det var jo min en periode. Det var jo når jeg var 14-15. Var det Lada Samara, var det? Nei, det var den vanlige sånn 1300 firkantet, så heter det Lego-kloss. Ja, stemmer, ja. Den, Niva er det. Nei, det er helt vanlig, standard, liten, sånn, ser ut som en helt vanlig personbil. Hva er det så Jippa heter, holdt jeg på å si? Det er Niva. Det er Niva. Ja. Mm. Samara, var ikke det den vanlige? Nei, ja, det var en litt sånn utdrin versjon til Lada. Okay. Liksom, prøvde å late som det så moderne ut, men det skar seg jo. Nei, for den ble kollidert, den Ladaen. Ja. Så da fikk en more or less retten opp at vi knyter fast... Kjetting til bjørk, og så rygger vi alt vi kunne for å få ut at diverse karosser i det. Ja, da fungerte den fint, den. Helt topp. Ja, det gikk så det gren. Den startet og gikk. Det var nok, det. Dette var jo også en hobby å drive rake biler. Ja, det var det.
Så husker jeg ikke spesielt, han var jo, fikk tak i gammelt korroller og litt forskjellig. Og så var det ut på natta, da var det ikke skjelte på dem eller noen ting, tror jeg. Stort sett ute. Jeg tror det var før vi var gamle nok til å kjøre bil også. Og så var det om å gjøre hantere bil. Mm. Da det, han hadde sånn fetisj på at den skulle take helt, ja. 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 Om å gjøre å få bilen, at vi, for det var om å gjøre å krasje og herje etter der. Det, vi så ofte det resultatet av det der, på Lærdebakken, liksom sånn more or less, for det, det, ofte var det tråkket ned nøy med kønnen og slekk ut på jordet. Det, ja. Det var jo litt pregt da, ja. At det var noe bilkjøring ut og gikk. Jeg husker vi hadde frontet til etterhånd, så hadde vel panseret fått seg en liten knekk, så var vi på tur nedover en skogsbilvegg. Det var ikke noen kjempehastighet, noen 70-80 eller etterhånd, men det var i hvert fall en kul du skulle prøve å hoppe over der da. For passerte 80 så fikk du hjulløft. Men da når vi landet nedpå der, så blåste panser opp, så det brette seg over frontruta. Da husker jeg han, kjenner vegen, nå skal vi take. Da bare fortsette gasset, og så prøvde å vrenge rundt da, for å få bilen til å gå på taket. Jeg husker det var litt tam der jeg satt da, og følte at dette var litt... Ja, men... Og kjørte ikke han rundt med en bil med tre hjul bare på en liten stund nå, det lurer på en... Ja, det er mulig, jeg vet ikke, en bror altså, da hadde jo noen biler som det de gikk med nå. Han er jo slik løype de drev og kjørte med, dette her. Det ene bobla de hadde, den ble bare mindre og mindre. Etterhvert så til slutt var det bare båndplata de drev og kjørte rundt på, for alt det andre var jo ødelagt. Så. Alt er borte. Og så var det, og sett på film da ute, at det gnistrer når du kjører deg utover den. Ja. Ja. Så dette var om å prøve, men det er ikke så lett å få det til å gnistre sånn som det ser på Hollywood ute. Nei. Så var om å høyere og høyere hastighet på dette her, og så... Og så fant jeg, det var Henke som fant ut at nå skulle vi prøve på autovernet på andre siden. Problemet er at skjøta. Ja, jeg har sett resultater til sånne ting. Ja, da vet jeg vi flekka til venstre framhjul, tror jeg. Ja. Så har det stoppet da. Nei, det er ikke så jævlig lurt å dra over på andre siden. Det de ikke visste, det var det der gnistring i Hollywood-film, var at de monterte på magnesiumfelt alle steller på bilen for at det skulle se mye frakker ut når du kjører bort i ting. Ja. Der kan du til slutt ta fyr hvis det blir varmt nok, men det gnistrer fint når du kjører bort i ting. Fann, jeg har helt glemt den der bilingen på den tiden der. Det var mye kokos da. Der er en ting du ikke burde starte opp med i dag. Ja, det er greit å la være. Ja, det, jeg tror du sliter litt tungt med norske myndigheter da, hvis du begynner å drive på sånn noe. Det var jo sånn i perioder at plutselig var det noen som fant ut, nei, nå er denne bilen så dårlig, så nå vraka vi inn i løpet av helgen. Ja. Og det var jo alltid noen som hengte seg på da. Det ble støtt 2, 3, 4 biler som skulle vrakas den helgen. Da var det om å kjøre rundt alle steller og få kjørt borte ting og gjørs på kolder, men han helst litt offentlige plasser. Ja. Utenfor Sigaro for eksempel, det har jo aldri vært å kolder, liksom sånn. Og så hoppet ut og bruke kjeft på den, og så kjører vi videre. Lørdag formiddag. Ja, da var folk som handlet, så da var det om å gjøre showet litt. Jeg husker jeg taket en gang, det var bilen modern, det var, hadde førekort sånn da, men drev opp i brummen, og i hvert fall drev opp i brummen, og så drev så sledde, og så, om det var annet eller tre, jeg vet ikke, i hvert fall så gikk om det sideveis da, og sledde liksom en venstre sving, og så viset den svingen var mye lengre og krappere enn det jeg husker, så jeg hoppet da sideveis ut en skråning, og så snurret bilen rundt, og så vi klemte inn tak og greier da. Og da var det bare frem med vinkelslipperen dagen etterpå, så kappa vi av taket, for da hadde vi kabriolet. Ja. Og da var klu å ikke åpne døren, for da seg hele bilen ihopus. Nei, da finner jeg igjen et sveiseapparat, så du fikk svestatt dem, og da hadde du satt ingen risiko å ha opp. Da kjølte vi rundt, og gutta satt bak på hattil og drakk og ordnet, for da hadde vi kabriolet da. Siste gang vi gjorde dette her, det var faktisk, men det var ikke så lange betene, da lagde vi... mange sater til en eller annen bil. Den skarvet av taket da, og så fant vi en sånn parkbenk som vi klarte å få tredd ned i bilen. Da var det plass til plutselig 12 stykker til å sitte på. Det er et sånn drømmescenario for en fra bilen sin, og så få en sånn en av tilverken. Det er to sier i VG, hadde du klart å få støppe med en sånn en. Det var mye sånne historier fra nede i dalen på den tiden der, var ikke det? Ja, det var fryktelig mye. Ikke minst bilkjøringen som foregikk i Brumdalen.
liksom folk klarte å take midt på dagen på en lørdag og sånn, på en parkeringsplass for eksempel. Der skjedde jo i hvert fall et par turer som jeg vet om. Jeg kjenner veldig godt begge to som har gjort det. Folk legger jo merke til sånn. Ja, ja men sånn taking, det var jo som å take. Det var jo et uttrykk. Ja. Altså, det var ikke å gå rundt med taka. Ja. Jeg taka i helgen. Ja, da var det litt kult. Mm. Det var et statisk symbol. Ja, da fikk den der opp på siden, liksom. Ja. Da hadde du ikke vært flink nok. Husker jeg på brua over fra 24-timer nå inntil der nå. Mm. Så der kunne vi begynte tidlig på der, så fikk de kjørt hjula oppå. Mm. Så du lå liksom i 45 grader over da. Mm. Det var helt sheriff. Da også henge med i tresko i døra. Skate, ja. Ja, rundt Brumdalen. Det var når du begynte å virkelig ryke av tresko, da var det nok. Liksom, ja. Da begynte det å bli varmt av bena dine inne i tresko. Ja. Ja, for det var jo sånn der på når du kom ut på gamle seksen her, så var det hvem er det som skatet i høyest hastighet, blant annet. Henge ut i skoene i 180, liksom. Og så var det å henge hele vegen ifra 24-timeren, og så opp på mobil. Ja. Hvis du gredde deg, det var litt statussymbol over. For det var brusjøta der var litt gøllige, så hvis du klarte å holde deg på bena, så var du, da var du god. Men å henge på biler på vinteren, det drev vi med støtt. Ja, det har vi ikke sett. Nei, det er lite da. Det drev vi for eksempel skolebusset. Bussen var det beste. Og hvis kunne... Ja, for han så det etter. Og spesielt ikke når det var snø og det gøy litt og sånne ting. Da kunne du henge på til Ryssøg da, hvis du ville ifra. Jeg tror min personlige rekord var at jeg hang på, men da var det skjærokser var jo absolutt det beste å henge til da. Men da var det på Ollerud. Ja. Så fikk jeg hekta meg bak på en buss der, og så hang jeg på helt til Brumdalen. Mm. Det var svært. Det var sikkert mora din glad for når du så støvla dine etterpå. Ja. Jeg husker jeg drev å slipe av dem for å få dem til å sklide bære. Det var helt nye, det var helt ubrukelig. Ja, det nytta jeg ikke, det fikk ikke sklide i helt tatt. Nei, du måtte ha godt brukte. Skjærokser, helt konge. Men da var det jo ikke gruse. Nei. Så var det snø, det var ikke gruse, ikke salte, så det var jo is hele veien. Ja, vi står da. Men husker, også var det der innmellom som kunne da på en måte da måtte noen late som om sløss eller et eller annet da, i vegen som bilen stoppet, og så lå det en hel gjeng med gangster bak et eller annet og hoppet bakpå, for da fikk du fokus på sjåføren fremover, og så men jeg husker vi gjorde det på Hamerang på en boble eller et eller annet, men da var det for mange til oss som kjørte seg fast, og kom ikke opp bakken og tøt ogger etter deg. Nei, det var status dette her. Du skal ikke så fryktelig langt rundt omkring i verden før du ser sånne ting. At folk henger bak på busser. Og, ja, nå ser vi så på seg inn i armen helt gærne. Dette var jo hobbyen. Ja, det er den måten de kommer seg frem på der. Mm. Det sitter jo 1 million mennesker oppe på et tog. Ja. De sitter på plantefelt med folk oppe der. Husker du den historien i gærne om trafikeringen på tiden? Gærlig, det var jo noe som kjørte her seg, var det ikke det? Jo. Oh. Men ikke under sånn tøyskjøring, så vidt jeg vet. Og noen fyllkjøringer som gikk mer eller mindre gærlig. Ja. Lettere skade og uvenner, noen som var inne i bilen og sånne ting. Jeg vet en som fikk satt fast overlappene sine mellom tennene i rattet. Ja. Det er en hjelpsom sier at han har nappen uttatt, så da ble det faktisk en duven og prøvde å drepe den i stedet. Det er praktisk når du er 3 mil unna nærmeste naboen, for det var akkurat midt i danskehaven. Liksom. Ja. Det er et stykke å gå. Det var før mobiltelefoner. Det var ikke bare å ringe etter noen på annen tid. Der, vekke naboen med en traktor eller et eller annet. Jeg vet en som klarte å komme der med et råder midt oppe i nybygda i en eller annen plass. Det var jo tomt for kjølevaske da, etter 5 minutter, så da måtte jeg gå hele veien ned til 20 minus klokka 4 om morgenen. Det er ikke mye folk som har opp døren natt for å hjelpe deg. Liksom. Nei. Det var minnes, jeg vet ikke om ungdom gjør, men det var mye sånn at gå fra fest, altså ja, sånn gjorde, timer at jeg måtte med 20 minus på natta. Sånn, vet du. Ja, det var helt normalt. Men det er sikkert derfor jeg er så fryktelig god stand i dag. Ja, det er for du holder formen. Ja, det er riktig. Helt ubrukelig. Det er litt artig, synes jeg, mimre på så gamle dager. Ja, det er det. Det var en helt annen tid. For det første var det, ting gikk dårligere.
vi hade nog ett sånt visst begrepp om vad som kunde gå all inte sånn som idag så tror jag fryktligt med ungdom de har ju inte fått prövat någonting de har ju inte fått låt någonting du får ju inte sommarsjobb på någon och hvis det inkluderar något som ligger på mer eller mixmaster och allt det ja. Du må jo ha 18 år for å kjøre grasklipper og en eller annen, ja. Hvis du skal ha det gjennom en jobb. Ja, ikke sant. Vi fikk jo lov til å gjøre hva som helst fra vi var 5. Ja. Jeg ble opplært til å kjøre traktor da, etter jeg var 5-6 år gammel. Ja, det begynte da. Jeg var så liten, så jeg måtte gå til setet for å stelle meg på klasjen. Ja, bruker du begge benene? Jeg så klarte jeg til å få klemt ned klasjen på den gamle traktoren. Må du bruke begge benene på klasjen for å få den inn? Ja. Ja. Og dra i rattet samtidig? Ja, at du holde seg i rattet så ja. At du fikk litt vekt, for du vegde jo 30 kilo da, og det var ikke nok til å trykke den av pedalen. I dag så... Nei, traktorer litt større og kan ødelegge litt mer. Ja, ja klart det var jo forskjell. Jo, ja. Det litt synd at ikke folk får prøvd litt mer tidligere. Men det mer, jeg vet ikke hvor mye folk det var I Norge på den tiden, forhold til det nå, ja. Hvor stor befolkningsveksten. Nei, det jo mye, mye mer trafikk nå enn det var ja, før. Ja, altså trafikkalt har jo vært fryktelig mye mer. Jeg vet ikke egentlig hvor mye millioner det har økt med I Norge siden 70-tallet egentlig. Jeg ikke sikker helt. Nei, det ikke oversikt over I hele tatt. Google. Alt var mye mindre før. Ja, ja og alt var mye større før. Ja, ja, sånn sett, ja. Bare å ta en tur til Sverige var jo det som det var utflykt av dimensjoner. Ja, det var brutalt. Da sipper du ned til Sverige på et par timer, liksom, ja. Så det. Hender litt. Ja. Sigaretter og flesk. Bacon. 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 Bacon-terninger. Nei, det jo gode gamle spørsmål. Liksom om det, altså, du jo satt fast I fortiden med å samle manien din, men liksom, var det bære før, eller det bare noe, eller det sånn som det med alle fiskehistorien? Altså, jeg tror samfunnet var bære før. Ja. Altså, alle kjente alle, I hvert fall I lokalmiljøet der du bodde. Alle visste hvem du var, hva du ja. Stort sett gjorde. Problemet jo mer at folk var jo faen til hva andre gjorde før. Ja. Nei, han pleier å banke kjæringa, så ja, det helt greit da, liksom. Ja, ja. Sånn det der. Ja, ja. Det hver gang han drekk. Ja. Det en gang I måneden, ja. Liksom. Det vet jo hun. Ja. Og da vi litt vet denne kjæringa, så hadde jo rest en eller annen stand akkurat den helgen. Ja. Sånn var det før. Ja, det ganske spørsmål. Det kommer jo, det var sånn, du visste liksom dette her med de forskjellige husene, der det kanskje var en som drakk litt mye, og du visste at kjæringa gikk, var ute på butikken uka etter den helgen. Tenk på det. Og det ble godtatt. Det ganske rart. Mye mer som ble godtatt. Du visste at han og han, de kjørte fylla. Det var... Sånn var det. Ja, så den bilen, så prøvde du å være litt forsiktig når du møtte den. Liksom, og... I dag det litt annerledes. Ja. Jo, men på grunn av mer trafikk og høyere hastigheter, altså, så blir konsekvensen mye, mye større også. Ja, akkurat helt riktig. Og det samme med... Men, vi har jo vært egentlig så veldig mye bære til at det med å si frem ting vi synes urett. Ja, liksom det der med familievold. Visst antall unger du ikke ser har det bra. Ja. Du dårlig. Vi dårlig til å si frem sånne ting. Men vi var ikke noe bære før, eller sikkert? Nei, vi var ikke det. Skjønner. Det var akkurat like jævlig før. Jeg vet ikke hvorfor det så vanskelig å si fra. Det det. Det når det gjelder familiære forhold, så det fryktelig vanskelig å si fra. Det litt rart. Pussy. Hadde det vært enda et hakk utenfor, noen vi ikke visste hvem var, enda ja, lenger, ja. Da det mye lettere. Det lettere. Ja, det naboen som blir verre? Ja. Ja, det sant når du sier det. Ja, for husker jeg, det var jo noen som du visste ikke hadde det bra hjemme. Ja, mange, spesielt når det den tiden, da var det jo drekking. Det var alkoholisme og sånt som... gjorde at det var relativt dårlig rundt omkring på mange celler. Men vi overlevde de fleste av oss. Ja, det var ikke noe mer. Med varig menn. Varig menn. Senskader. Men sånn som bare nede I Brumunddal, egentlig skulle vi ha fått samlet hopes alle disse gamle historien. Fått det I et bind, eller fått det på en lydbok? Ja, det fryktelig mye historier. Men jeg har lagt merke til det. Det litt sånn pussy, for jeg prater med en del folk om akkurat sånne ting som skjedde. Ja.
Og historien forandrer seg fra hvilket hold du har sett ifra. Ja, det en veldig menneskelig ting. Da har jeg tenkt på mye liksom, at i kriger så det seierherren som skriver historier. Liksom. Ja. Men bare med sånne lokale idiotiske historier så det to sider til en sak der også. Men tror du det kunne vært mulig å lage en sånn special edition på podden at vi hadde invitert inn folk som sitter på historier og så laget liksom sånn bygde historie også fra 1 til 100 altså bare det er ganske mange historier jeg har sånn som jeg begynte nede i Brunndalen på relativt tidlig 80-tall men det jeg har hørt fryktelig mye sånne spor av historier fra 70-tallet der kunne jeg tenkt meg visst mer for det den som var akkurat noen år eldre enn meg ja. 5-10 år eldre enn meg de fikk meg så starten da det en oppgave du kunne det noe jeg kunne virkelig tenkt meg fått tak til noen som hadde hatt en del av de historiene og så prøvd å tar du den fakkelen? Jeg kan prøve ja, og så setter vi opp en mikrofon til her og så kunne vi bare, for jeg tror en ting jeg hadde skrevet, men det frakkere å få høre historien. Ja, for det mye bra historier. Fra den og det mye bra historieforteller også. Ja, det det, skjønner du. Så det kunne være litt tøft, så kunne vi bare lage en sånn sidegreie der, og så sett om vi har fått litt vann på det hjulet. Ja, og det, jeg tror det var noe særlig bedre før. Hvis jeg pratet med foreldre av domsatt, hva som skjedde på 50- og 60-tallet, så jeg tror det var så veldig mye bedre den gangen. Da. For det jo en historie som blir borte. Ja, det det. For det har ikke, det kommer jo ikke i leksikon dette. Nei, ja. Sånn samfunnsøkonomiske spiller en veldig liten rolle. Men kanskje hvis det noen som har noen tips til Kjetil, så ta kontakt med Keiko, og så kan vi prøve å, det hadde jeg syntes vært utrolig tøft, for det på en måte, da... Det våres historie. Ja, og så bevarer vi en historie sammen, sånn, og så du samler, og så kan vi samle litt på de historiene også. Ja, og det mye til altså skulle være redigert, og så... Kanskje finskrevet litt og gitt ut i sånne veldig enkle bøker. Ja. Brumdal sett litt ifra en annen side. Ja, så handler det ikke bare om Brumdal, for sånn var det overalt på bygden i Norge. Ja, men det var noe verre enn andre. Nei, ja, NRK har faktisk laget noen sånne få historier, men ofte der det gikk skikkelig gærlig. Mm. Og sånn det er fryktelig mye historikkfortelling rundt Brumdalen akkurat rundt 91 nå ja. For det vel et jubileum eller noe sånt nå, så dette skjedde nå og der det og jeg blir litt skremt når jeg hører noen av dem som driver og gjør litt med dette her ja. For de veldig ensidige ja. De vil ha fram det verste ja. Men det skjedde mye bra da også. Ja, det gjorde det. Det var fryktelig mye gode miljøer i Brumdalen som gjorde mye bra for hverandre. De var fryktelig kompis som støttet han i absolutt alt, og de berget sine egne unna fryktelig mye annet. Ja. Og det ble folk da, de fleste. De fleste i dag, de er godt gift og har unger som driver med positive ting og har det veldig bra, bor i egne hus og har fine greie jobber og sånne ting. Men på den tiden så skulle de tro at alle som var bare en jævla gjeng med banditter som burde satt inn i 20-30 år da. Gesshæl som kaller det. Ja, skikkelig ordentlig gesshæler. Nei, men dette fikk jeg ordentlig lyst på, så hvis det noen som kan hjelpe oss i gang med det, og du kjenner jo mye folk, så kan vi begynne, så kan vi lage noen spesifikke historier. Ja, for det spesielt sånn 70-tallet og 80-tallet, var det relativt lite lykke og greit miljø, for jeg tror det hadde noe å si at aller fleste av de ungdommer der, de jobbet på Langmoen, de hadde jobb. Ja. Det var bare helger. Det gikk helt bananas, liksom. Det var, ja. Stod det sortert planker hele uka, og så bare sprakk alt i helgen. Ja, selvfølgelig. Det måtte skje noe. Mm. Det var såpass greit med økonomi at de fleste hadde bil, og da kom du deg litt rundt og fikk, og selv om stort sett de fleste liter med bensin, ble det brukt opp rundt i Brumdalen sentrum. Fy faen for en råning det var. Hemningsløst. Ja, rundt og rundt og rundt og rundt. Mm. Dårligere og dårligere og dårligere biler, jo. Det var stas. Ja, det var liksom sånn, når du er ferdig på arbeid, så var det kjøret rundt i dalen. Ja, eller to. Ja, eller ti, eller 20, eller altså. Ja. Hadde du ikke lyst på mannen hjemme, så tok du igjen på brua grill. Liksom, og hvis det var helg, så kunne du dra til Hamar og råne litt der. Ja, da var litt før gått ut på galen. Ja, da ble jeg... Du drekk seg bra til mot før du begynte å drive med sånne ting. Ja, kirkebakken, vet du. Ja.
kunne en at det var en der som ikke likte det. Der var det jo helt sikkert. Ja, det var mye ut av det. Du trengte ikke lete lenge for å finne en om. Nei, nei, nei. Nei, ja. Nei, det var litt skjerm. Mye natta. Vi, det var jo konsekvente rester rundt på fastlokaler. Ja. Det var liksom Ring og Åsmarka og Myrvang ut på Tingvang. Ja. Det var liksom hele den runden. For det var jo omtrent annet hver helg. Det var fast på sånne lokaler. Ja. Da var det om å gjøre reiser rundt på alle disse her. Ja. Da ble det jo stått uvenner med lokalbefolkningen, for å si det sånn. Ja, ja. Uansett hvem det var. Det var en del av sporten. Det var det. Og hvis det ikke ble uvenner med lokalbefolkningen, fant det alltid en eller annen fra Moelv du ikke likte der. Ja, ja et eller annet. Eller han ikke likte deg. Nei. Helt tradisjon. Dette var en rar tid. Ja, snart. Det var liksom om å gjøre å sitte og drekke seg passe moden før du drog på tar. Sånn gjør de det i dag, egentlig. Jeg tror de gjør det vanskeligere for å ha lokalfester også. Ja, det har vært jo krav til det. Det må ha vakthold så og så mange perger, og da lander det seg til. Det er mye mer private lag nå, og da blir det mer lykke av foreninger, egentlig. Mm. Så det, sånn på det kan jo, når du ser sånn i retrospekt, så kan det kanskje være fornuftig. Ja, altså det er mye mindre bråk nå. Det er jo selvsagt noe, sikkert noen kjærlighetsproblemer og litt der også. Jeg har jo unger som er 15, 16 og 18. Der, de er jo på lokale fester, for å si det sånn. Ja. Evig kjærlighetsdrama. Ja. Ja, de visste det vi vet i dag, så hadde vi gitt faen til deg. Nå var jeg alene bare. Ja, men nå sier jeg akkurat det samme nå, i dag, som det vi gjorde. Ja. Det er hun der som er lettvinn. Ja. Ja, hun er hore. Ja, ferdig. Ja, så er det han er ikke til å stole på, for han har vært sammen med alle da, så da, men nei, han er bare en rekke usann, liksom. Men likevel så går de på den smellen, at de som sier det, de blir jo sammen med han likevel, en annen gang, så holder de 14 dager, for da er han, ja. Og det er akkurat helt likt å høre på, som da jeg kommer med at det var. Det er helt sånn merkelig. Historien gjentar seg. Ja, men litt snillere. Ja. De er mye snillere av det vi var, det virker det som. Ja, glupere, tror jeg. Nei, de er mer opplyste. Altså, nå lærte du å lese gjennom Donald Duck. Ja. Så jeg tror, ja, de er glupere, nøs. Ja, de er det. Ja, altså, men skolen i dag er mye bedre. Ja. Jeg tror det er ganske høyt. Vi satt og bygget salmevers, og altså helt til sjette klasse har vi hatt bruk for det. Nei, husker du måtte lese eller synge sånne der bolviser, eller for det åt da? Hele barnegården. Og du som etter liten ful. Velsign når mat og Gud. Ja. Der satt den. Mm. Kjente du at du fikk det litt nå, eller? Jeg pleier til å bruke den mye nå om dagen, egentlig. Men det er merkelig at du hører, altså, det er sånn som vi pukker salmevers, det er et par av dem som sitter andre, liksom kirkene der i gammelt hus, står om en tårn og faller, for da, hvis du ikke kunne den neste torsdag, da var det strek i boka. Ja. Har jeg hatt mye bruk for det senere? Nei, jeg har ikke det. Det var ikke det. Det hjalp ingenting. Nei, det gikk gærlig uansett. Nei, men du, da har vi har en plan. Vi prøver å jobbe litt aktivt med å få inn, vi begge to får gjøre det du kan, og så må folk komme tips om det er noen som vil komme som treer hjul på vognen, som sier, og så bli med. Gjennom en som er 10 år eldre enn meg. Bli med oss på en podd. En som er 60. Ja. De har historien fra 70-tallet også. Ja. Jeg har vært fra 83 opp. Ja. Vi har tenkt meg alt igjen som hadde fra 73 opp til 83, for det ligger mye fint der. Ja, det gjør det. Det er mye sånne nasjonalskatter ute og går. Nei, skal vi ta helgen? Ja, det er jo snart så kapp jobb alt, så det er... Never ending story? Nei, helt riktig. Reise kort på de i kveld. Ja. Så, vi får roen av. Og gjør det. Takk for kaffekoppen. Ja, hjertelig takk for kaffekoppen. Og du, alle så tre, vi, kanna kaller vi kanna, det. Kanna, ja, kanner, du går her. Alle episodene til Nordpodden ligger gratis og ikke minst usensurert på Spotify. Gå inn og følg Nordpodden på Spotify. Rock this place.